Yes, som dere ser så har jeg nå åpnet opp en nettleser, og jeg har valgt Chrome, det Googles egen nettleser. Og legg spesielt merke til en ting, jeg har logget meg på nettleseren. Og ved å logge seg på den med Gmail-adressen din, eller så vil rett og slett hele denne browseren oppføre seg som meg. Det betyr alle passord, alle brukervaner jeg har gjennom Google-universet og i søk og sånn, nå registrert og knyttet opp til meg og min identitet. Det betyr at når jeg for eksempel nå skriver Gmail her, så vil det automatisk laste seg opp som laget Tune, som min påloggingsidentitet i browseren. Om jeg skulle ha flere påloggingsidentiteter, altså flere Gmail-kontoer, så vil de dukke opp under her sånn. Jeg kan rett og slett bare, her ser jeg rett og slett et utvalg på de forskjellige kontoene som jeg har vært borte i eller håndterer. Bare som et eksempel da. Det lett å kunne hoppe imellom de forskjellige kontoene. Men hvis jeg nå for eksempel velger å åpne, la oss si Odda Kulturskoles egen konto da, så vil den ganske kjapt logge seg på fordi at passordet lagret i browser-påloggingen min. Og dette en kjempefordel hvis du for eksempel har en privat Gmail og at du har en jobb-Gmail. Da kan dette brukes veldig fritt seg mellom. Ok, kjapt. Her på venstre sida så mailene mine sortert, og de fleste ligger på inboxen. Så det der sendte mailer, viktige mailer, og de som markerte med stjerne, de her sånn da. Jeg bruker noe som heter Sidekick, og det et program du kan legge inn som sporer åpningen av mailen din. Det ikke overvåkning, men det en oppfølgingsfunksjon som veldig god å ha. Så har du faner, her primære mailer, det filtreres altså, så her får jeg de som da går direkte til meg. Her det som knyttet opp til sosiale medier, Facebook, Scoopit og sånne ting, YouTube. Her alt som reklameorientert. Og her allting som knyttet opp til abonnementer og tjenester og folk som følger og blogger og sånne ting. Veldig oversiktlig, fungerer veldig godt, veldig fornøyd. Og uansett hva som skjer med mailer, så kan jeg veldig lett gå opp her og søke, og da det Googles søkefunksjoner som hjelper meg til å finne informasjon i mitt lille Google-univers. Som du ser, hvis jeg skrev Furholt, så får jeg opp her nå adressen til Elbjørn. Jeg får også opp navnet, så jeg kan søke videre på hennes fulle navn. Her forskjellige dokumenter som hun har vært knyttet opp til, som jeg har hatt, eller unnskyld, forskjellige mailer har vært knyttet opp til. Og her kommer dokumenter hvor Elbjørn knyttet opp til. Så ved å søke i Gmailen min, så får jeg også opp funn som kan være relevante til Google Dokumenter. Og da kommer vi inn på Google Dokumenter. Her oppe får jeg tilgang til disse forskjellige tingene. Blant annet Google Disk, som denne harddisken. Skolefolk har fri lagring, vi andre har dødelige, har 15 GB. Men jeg har hatt dette her i veldig mange år, og jeg har vel så vidt begynt å snirkle meg inn over 10 GB i forbruk, hvis jeg ikke tar helt feil. Ja, så jeg på 11 GB som jeg har brukt av mine 15. Og da det 6 av de gigabytene som foto. Det bare 3 av de gigabytene som mailen min. Og så har jeg lagret dokumenter med 1 gigabyte. Det veldig oversiktlig. Ok, her Google-disken. Og den skal jeg også fort bare si noe om. Jeg tror jeg har sagt i en annen film, men det skal du ikke ta det et par ganger til. Her oppe oppretter du nye dokumenter. Mapper. Og du får altså filopplastning og mappeopplastning. Her min disk. Og hvis jeg trykker på den versle pila der borte til venstre, så kan jeg få opp mappestrukturen for de tingene jeg har lagret i disken min. Delt med meg rett og slett dokumenter, filer og mapper som noen har delt med meg i forbindelse med jobb eller andre ting som vi driver med. Google Photos da rett og slett alle bildene mine som da synkroniseres opp fra både Apple Watchen min, iPhone-ene mine, iPad-ene mine og fra computerne mine. Alt synkroniserer jeg da opp til Googles fototjeneste. På nylig så finner jeg de dokumentene som jeg nylig har jobbet med. Veldig kjekt. Og her ligger de dokumentene som jeg eventuelt har stjernemerket. Det ingen. Og her ligger søppelkassa mi. Og den kan med jevne mellomrom tømmes der. Elegant.
Hvis jeg går tilbake, og det gjør jeg da, hit til min disk, så vil jeg se at mens jeg trykket der, så skjedde det noe på andre siden. Så vi beveger oss over dit. Og her ser jeg aktivitetene mine. Hvilke dokumenter jeg har vært inne i, når jeg har vært inne i det, hvem jeg har snakket med, hvem jeg har chattet med. Og det er også en veldig fin måte å orientere seg tilbake i korttidsminnet for en liten gullfisk som meg. Når vi går inn på detaljer, så kunne vi kanskje funnet flere detaljer, men du må velge da en fil eller en mappe, så jeg gjør det. Jeg velger rett og slett den, og da får jeg opp detaljer for den mappa, og du ser at den er ikke delt. Det er veldig bra, men det vil da endre seg etter hvert som jeg beveger meg innover mappa. Når jeg først går på en mappe og markerer den, så dukker det også opp en meny her oppe. Det er en delingslink, altså med link til mappa. Og her er personer som jeg kan dele den mappa med. Det har jeg også forklart i en annen film som handler om deling. Her kan jeg slette mappa, og her er noen andre funksjoner som du kan titte på selv i forhold til hvordan du markerer og legger til stjerne og sånne ting. Du kan også laste mappa ned. I hele tatt det er en ganske god oversikt. Her er en annen måte å vise mappestrukturen på, enten opplisting eller som mapper som ligger sånn. Det er veldig store trekk, bortsett at hvis du er blind så kan du øke størrelseskriften. Her på hjulet så har du også noen forskjellige innstillinger, de skal ikke gå raskt inn på nå, men jeg kan vise deg denne her som heter hurtigtaster. Den bruker jeg mye. Det var det siste tipset i denne filmen. Håper det var til hjelp for deg, og gleder meg til å se deg i neste film.